Her kommer han godt av gårde. Sigrid går hardt ut i banne 2. Og Nora går hardt i ytre. Nora springer jo blindt, som vi sier. De som springer ytterst, springer blindt og får lite fartsfølelse oppe mot de andre han. Men hun virker rutinert og steger veldig godt ut. Her jobbes det på borte langsida. Kom igjen, Nora! Kom igjen, Nora! Det ser ut som at Nora Pedersen i banne 6 har et lite grep om det her. Hanna Bjørnli jobber på i banne 4, og så svarer Ingrid Nilsen fra Herøy. Og Sigrid Kapskalmo, hun er ikke utdannet enda å jobbe i banne 2. Og da begynner vi å nærme oss oppløpssida. Kom igjen, Nora! Det er tett her nå. Det er Hanna Bjørnli, det er Ingrid Nilsen, og det er Nora Pedersen. Kom igjen, Nora! Tett her nå. Og så måtte vi jobbe helt inn. Steg ut. Hvis vi må inn i det, så er det Nora Pedersen. Hei, Ingrid! Kom igjen! Og så måtte vi få Ingrid Nilsen.